Og har det. Hei sånn, folkens, og hjertelig velkommen til en halvkort video hvor jeg endelig har fått meg 50 XP, og jeg trenger da en bedre arm, eller sant? Og, tja, vi får straks se hvor heldig jeg er da. Og så tenkte jeg at nå starter opptaket akkurat her, sånn at nå har jeg liksom gjort meg ferdig her i som XP-form, ikke sant? Og da vil jeg jo gjerne at de her ikke skal hopes. Jeg vet jo ikke om jeg aktiverer denne spawnen hvis jeg driver og løper der oppe, men jeg mistenker at det er sånn, for sånn var det jo i min forrige verden med den der zombie-spawneren som jeg hadde, ja, til slutt inne i huset mitt, ikke sant? Så da vil jo ikke jeg at dette her skal skape lag når jeg gjør mange andre ting. Så for å aktivere dette her til, ja, dere vet, til å bli en annen, den andre type farmen, det er jo liksom kombiform, så må jeg bare gjøre sånn. Bli kvitt de der først. Jeg kan jo bare gjøre sånn her også. Og da er alt dette her tent. Og da er liksom på en måte denne type farmen aktivert og i gang. Og det er akkurat det jeg vil da, vet du. At det ikke skal hope seg opp på en sånn måte at det blir masse lag etter hvert. For det var noe som plagde meg veldig i min forrige verden. Så det er derfor jeg falt på. Det er min egen idé. Jeg har ikke sett den sted. Det er ikke sikkert dette er den beste måten å lage en kombiform på, men den funker, ikke sant? Så nå er de borte, så nå skal jeg gå enchante mitt stuff. Jeg har omsider bare den ene mendingboka, så jeg får ikke mendingsert ting riktig enda. Men jeg vil gjerne prøve å få meg en bedre armor, slik at jeg snart kan dra i gang et sånt raid. Jeg trenger penger og sånt, vet du. Det går litt fortere å få penger på den måten der, ikke sant? Du vet, emeralds. Så alt det der med planene i huet, alle de milliardtingene som jeg har lyst til å gjøre nå, så... Og Halla, jeg liker ikke at det er en creeper som kryper seg opp mot meg på den måten der. Jeg vil ikke at den skal komme overraskende senere, for det kan virke som mange av disse monstermobsene ikke despawner, så jeg ville bare ikke at denne her skulle overraske meg på en sånn plass hvor jeg ikke vil ha dem til å bum bum. Så derfor så måtte jeg bare kvitte meg med den igjen. Og så har jeg ikke noe mot å få der gunpowderen. Jeg skal hente mine disle-dasle diamanter. Diamonds, disle-disle. Og det har jeg jo her nede, ikke sant? Jeg tenkte da å bare ta med det jeg har og håpe at det rekker til mine formål. Dette her skal jeg prøve å sette sammen da etter hvert. Men først... Sånn her, sånn. Nå får jeg jo masse bones, og jeg tenkte at mitt hus skal etter hvert bestå av konkret. Sånn der, ja, konkret greia i hvitt bare. Så det kommer man til å gjøre etter hvert. Å ja, jeg har vann her. Jeg tenkte å gjøre så varmen min fallsommen allerede. Så jeg har dette i diamanter til nå da. Jeg har jo disse utstigerne her før, men selv om jeg hadde over 30 XP, så fikk jeg ikke akkurat det verdens beste. Jeg fikk den ene der da. Heldigvis med Fortune 3 og litt efficiency, sånn at jeg får litt mer diamanter sånn til kaol når jeg driver og miner da. Så har jeg den silktørtsen. Så etter hvert kommer jeg jo til å lage en sånn til pysekatten min. Masegjør også. Det er bare at eldste katta mi syns ikke noe om at vennen hennes driver og sover på verandaen min. Det er liksom litt grann alene og sånt, jeg vet du. Så det, sånn var det. Ja, jeg glemte nesten hva jeg pratet om, men jeg antar at det var noe med en enchanted ting og hva jeg har og ikke har. Sjå her, liksom. Det her er jo ikke enchanted riktig enda. Så, å nei, nå glemte jeg mine blå steiner. Min blå... Ja, bluestone som jeg bare kaller det. Det er jo den der lapisen, vet du. Blåsteiner, lapis, lapisa. Den må vi ha, vet du, så får vi ikke enchante. Og så vil jeg ikke ha masse folk nede der. Altså, det er helt greit med villagers og sånt, men jeg vil ikke ha noen zombie der igjen, for at... Ja, jeg vil ikke ha alt for mye overraskelse der, da. Ok, la oss se, hva kan jeg få for buksene? Ja, det er endelig noe. Fikk jeg bare en, ja. Jeg synes den der enchantingen har blitt så dårlig. Liksom, du får kanskje én ting, selv om du har langt over av det du trenger i XP. Ja, ja, tusen takk, jeg tar det. Hæ? Liksom, det er ingenting som... Det kommer liksom ikke noe mer enn én. Det jeg synes er så rart. Jeg har ikke noe mot den der blast protection-greien igjen, men hvorfor kan ikke det komme unbreaking på den? Og så vil jeg gjerne se, kan jeg få noe tøft noe på en sånn der? For det trenger jeg, for jeg har jo bare unbreaking, og der kommer man ikke langt. Endelig. Det ble blast protection på det nå. Kult. Da får jeg litt beskyttelse her da, Peter. Ja, selvfølgelig kom det jo sånn torns. Åh, jeg hater torns. Til mine formål så gikk det ikke jeg har torns. Men nå har jeg i hvert fall litt bedre armor, sånn den
Å ja, jeg har ikke satt sammen de bare. Dum-di-dum-dum. Bum-bum. Og da må Ah. jeg opp og ned dit igjen, for nå har jeg nesten ikke noe Arion igjen. Jeg brukte det på sverds og sånt i den der XP-farmen min. Da, sånt. Skal vi se, hvor har man den hen? Rett foran trynet på meg. Ja, sorry. Hun la ikke merke til det. Ja, det er pysekatten min. Kusi, kusi, kusi. Ja, jeg har vært for unbreaking på den da, så. Wow! Det var det. Tydeligvis. Da ble jeg ikke igjen med XP i det hele tatt. Wow, så kravstort dette ble. Nå fikk jeg i hvert fall det. Så det ble en del kortere video enn jeg hadde tenkt til da. Da var vi ferdige med det for denne gang. Da må jeg faktisk ned i den der spawneren igjen og fikse meg enda mer XP. For at jeg trenger da mer utstyr før jeg helt tatt tenker på å ha et sånt raid. Så det var det for denne gang, tenker jeg. Vi ses igjen mye, mye seinere, og da kan det hende at det blir et sånt raid. Altså, jeg vet ikke helt. Jeg har liksom 1 milliard ting i huet jeg har lyst til å gjøre først. Og blablabla, men snart så er det sånn at jeg trenger penger, så jeg får minimalisert utstyret mitt. Så jeg tenker at raidet kommer snart. Så ha det bra for denne gang, folkens. Jeg ble, ja, XP-en den bare rant av gårde, den gitt. Det krevde mye. Så ha det bra for denne gang, folkens. Ha det, ha det. Ha det.